kirken har fått i oppdrag å gi verden håp. I den forbindelse så har Gud gitt kirken nådemidler. Hva i all verden er det for noe? Det må vi finne ut av. Du tror det er å hvile i Guds nåde til oss, da Jesus offret livet sitt og døde på et kors. For Herren elsket oss så høyt med all sin kjærlighet. Velkommen til Trygg Tro. Kirken er en unik skapelse, organisasjon, unik. Kirken er unik, Svein. Ja, det er ingen som slår den. Den er ganske spesiell, ja. Du og jeg hadde ikke klart å finne på det. Så Gud er ganske unik. Og gjennom denne serien så har vi oppdaget hvor unik kirken er på mange forskjellige områder. Altså, den har et unikt grunnlag, den har et unikt budskap og oppdrag. En unik hovedperson? Ja. Det også. Og denne hovedpersonen, den har både oppdrag og hovedperson, og alt handler om et ord som nåde. Mm. Og det er kanskje ikke, jeg vet ikke om det er et sånn dagligdags ord, vi bør kanskje forklare det. Hva det tenker du? Det er ikke dagligdags, for en gutteprokk kan si nåde når en sværing legger den i bakken, og det, nåde er litt sånn brukt, ja, i ulike sammenhenger. Men hvis du skal forklare det, hva vil du sagt? Nei, det betyr jo at nåde, det er ikke to som slåss, og så blir det uavgjort. Eller at en tar en fullstendig seier, og den andre blir sparket ut, altså... Nåde er når den som har makten og kontrollen gir den som er underlagt eller taper eller ikke klarer seg, gir den rett eller plass som man egentlig ikke har klart å kjempe seg til. Det får man forintet. Altså, du har ikke slåss deg til og sagt at nå har jeg endelig prestert det, men det er en som er så grei at han gir meg det rett og slett av nåde da. Det som er ufortjent. Mm. Det ligger noe i det. Det er klart i Bibelen, som vi vel skal snakke om her, så finnes det mange nyanser i det som hjelper oss med det, men noe ufortjent som jeg ikke har slåss meg til eller arbeidet meg frem til, som en sterkere enn meg gir, rett og slett fordi han er god mot meg. Og den sterke er Gud. Vi snakker om Gud. Som gir oss mennesker noe vi trenger. Evig liv. Ja, så til de grader. Uten det så er vi på feil retning. Men Gud har jo et stort prosjekt da, det er det Bibelen er der for å fortelle om. Mm. Gud, han vil føre en menneskeslekt som det gikk galt med i starten, den vil han føre tilbake til seg. Han vil ikke miste den. Og for å gjøre det så må Gud handle med oss i nåde. Og da har han gjort noe som gjør at den nåden er tilgjengelig. Og derfor er kirken der for å hjelpe folk til å se hvor nåden er å finne. Hvor hadde du vært, Svein, uten nåde? Nei, jeg hadde vel vært en borger av et brukbart demokrati i Norge og hatt det bra sannsynligvis. Mm. Men hvis du hadde spurt meg, hva tenker du om fremtiden, og hva er det som gjør at du er trygg på at du er noe verdt, da hadde jeg svart helt annerledes hvis ikke jeg hadde hatt Guds nåde bak meg. Mm. Da hadde det blitt litt sammenligning i hva jeg kan og har lært, og fremtiden vet jeg ikke så mye om. Jeg begynner å bli eldre nå, og sånn, så det er litt skummelt å tenke på, for døden er vel det siste, eller kanskje ikke, men hva vet jeg om det? Det var ikke så veldig sånn lys i tunnelen, for å si det sånn. Det er liksom da er det liksom en ting som du venter på, og det er slutten. Ja, og det jeg måtte prestere her i verden, det måtte jeg slåss meg til, og vise at jeg er flink og kan, og kanskje bedre enn deg på noe, og prøver å albu meg fram i forhold til en annen og sånn, så jeg må jo vise at jeg er noe verdt da. Mm. Det er ikke sikkert at det hadde vært sånn, men da er det på en måte jeg som hele tiden må prestere. Jeg håper jo at det hadde vært grei, men, og snill, men
Ja, det tror jeg du hadde vært. Ja, ja, takk skal du ha. Men det var jeg da som hele tiden måtte vurdere det og få det til og vurdere hva jeg skulle bygge på og sånn. Hadde ikke hatt noe identitet utenfor hos en Gud som har elsket meg rett og slett fordi han er glad i meg, sånn som jeg er. Det er kjempeforskjell. Ja, for nå har du, altså, jeg vet ikke om det er veldig nylig, det er det jo ikke, men nå har du jo fått nåden. Man kan si det sånn. Ja, den får man. Den har jeg ikke jobbet med for da. Da er ikke nåde lenger, vet du. Hva gjør det med livet ditt? Nei, det gjør jo at jeg i det aller mest grunnleggende liksom spørsmålet om mitt forhold til Gud og mitt forhold til evigheten, så vet jeg at det der bygger jeg på og hviler på noe utenfor meg. Mm. Noe som er større og noe som er ferdig, ikke minst. Det betyr mye for meg. Det står om Jesus i Hebreerbrevet at det han gjorde, da han offret seg selv, det gjorde han en gang for alle. Det betyr at det er gjort, og det gjelder for alle, og da er jeg nødt til å være medregnet jeg også. Mm. Så det ligger der. Men så vet jeg at dette må jeg høre om igjen og om igjen. Det gode budskapet, for selv om jeg synes dette er flott og er veldig glad for det, så er det en del i meg som har litt av det som jeg nevnte innledningsvis, som gjerne vil vise meg fram og tenke at jeg er der litt verdt, og det må da være litt verdt det jeg presterer også. Og det er det selvfølgelig. Mm. Men det må jeg ikke blande sammen med nåden altså. For da snakker vi om forhold til Gud. Og vi må kanskje si, Helga, at hvis ikke du har Gud inni ditt verdensbilde, hvis han er oversett og du tenker at han trenger jeg ikke å tenke på, ja, så blir det kanskje ikke så viktig med nåden heller da, for da er det vel dette livet, og så gjør jeg så godt jeg kan, og noe mer er det vel ikke. Så det er jo vissheten om at jeg har med Gud å gjøre, som både gir livet mitt alvor, men som også gir det håp. Mm. Kirken er skapt av Gud, eller har på en måte blitt plassert av Gud etter at Jesus døde, sto opp. Gjorde det for å ta alle menneskers synd, gi nåden til hele verden. Men han ville gi denne nåden til mennesker gjennom kirken. Og gjør det gjennom nådemidler, kaller vi det. Ja. Han gir mennesker nåde gjennom kirken via nådemidler. Her må vi finne litt og lære litt om hva disse nådemidlene er. Da. For hvis det er sånn at vi trenger nåden, som gjør at livet mitt blir annerledes, at fremtiden min blir lys og evig, så kunne det jo vært fristende å benytte seg av disse nådemidlene da. Ja, men kanskje det er lurt aller først å si, det henger jo helt sammen med det du sier, at den nåden som jeg trenger, et parallellord som vi også må bruke gjerne, er jo Guds kjærlighet, at han elsker, for det er derfor han er nådig. Og Bibelen er veldig tydelig på at det finnes bare én adresse for Guds kjærlighet. Det står det om i 1. Johannes brev kapittel 4, at Guds kjærlighet ble åpenbart blant oss da han sendte sin sønn for å sone våre synder. Så kjærligheten, den er liksom ikke sånn litt her og litt der, og du finner det litt sånn hist og her. Kjærligheten i Bibelen, altså den kjærlighet som viser Guds nåde, den har adresse Golgata og en tom grav, eller den har adresse Jesus. Mm. Der hvor Jesus er, korsfestet til oppstanden, der er Guds kjærlighet. Og der, når jeg kommer dit, så sier Gud, Svein, nå kan du høre ordet mitt. Lytt til det, les ordet, Bibelen. Og så sier han, du, jeg har noe som du kan legge i tunga di også, noe som du kan spise, så du virkelig kjenner at min nåde er der. Nattvern, brød og vin. Mm. Og så minner han meg om, jeg ble døpt da jeg var liten, at jeg gjorde noe med deg før du kunne både gå og tenke. Jeg øste vann over deg og lot deg få del i Jesu døde oppstandelse også da, og det var så nåden. Så dermed så har han midler som han bruker. Men de midlene, og det er viktig å si, de får jeg på en adresse, nemlig hos Jesus. Så nådemidler han har med Jesus å gjøre.
kun med Jesus å gjøre. Det var veldig enkelt sagt, men det er jo fint at det går an å si det litt enkelt. Det er så frigjørende, ikke sant? Ja. Skal slippe å gå rundt og lete litt her og litt der. Hos Jesus møter jeg Guds kjærlighet, og der er nådemidlene. Så dette er ikke noen sånn magiske greier som gjør at jeg kan gå til kirken og benytte meg av dette, men... Det har med ditt forhold til Jesus å gjøre. Ja da. Ja. Altså, magi er jo sånn, for tenker, dette skjønner jeg ikke noe av, du verden, han kan jo trylle. Og jeg må jo være ærlig å si at jeg skjønner på en måte ikke dybden av Guds nådemidler heller. Mm, nei. Men det blir ikke magi, fordi Gud holder jo ikke noe tilbake. Det blir heller et møte med noe som er så stort, at det er litt for stort at jeg kan gripe det. Jeg tror jeg heller vil si det sånn. At Gud kan tilgi meg for tid og evighet, ved at en ga sitt liv for meg for snart 2000 år siden, det, jeg skjønner det når jeg leser det, og skjønner at sånn har Gud gjort det, og samtidig så er det litt stort, så det er litt større enn jeg kan liksom få helt på plass, men jeg skjønner nok til at jeg skjønner og forstår dette trenger jeg. Mm. Og så er ikke virkningen avhengig av hvor mye forstand jeg har heldigvis, hvor mange eksamener jeg har, hvor mange bøker jeg har lest. Mm. Det får jeg hos Jesus. Og han sjekker ikke, Svein, hvor mye har du lest i dag, og kan du repetere sånn og sånn, så jeg sjekker at du har god forstand. Nei, når jeg kommer til Jesus med tomme hender og sier jeg trenger nåden i dag, så sier Jesus, mer verdig kan du ikke være. Og nattverden er jo et sånt eksempel, som er mer enn et eksempel, og det er jo det som er litt av mysteriet her da. Det er jo, ja, han som døde for meg for 2000 år siden for å ta sin synd på seg. Mm. Han kan gi det til meg, denne tilgivelsen, gjennom brød og vin. Det er et mysterium. Ja da, det betyr jo ikke noen repetisjon av Golgata. Det har jo av og til vært liksom tillatt nattverden en sånn repetisjonseffekt nærmest. Det var Martin Luther veldig opptatt av, vet jeg, i sin tid. Noen sånne tilbøyeligheter til det. Så nattverden er ikke noen repetisjon. Mm. Sånn at Jesus liksom tar en sånn light-versjon av det han gjorde en gang, for å liksom vise at han fortsatt er der. Men jeg får frukten av det han gjorde en gang for alle. Så når jeg får et lite stykke brød, en oblat, og en liten svelg med vin, eller druevin, så har Jesus sagt at disse midlene bruker jeg til å vise deg at det jeg gjorde, det fortsatt gjelder. Det er ikke noen repetisjon av Golgata, men det er et nærvær. Og det er jo det som er vanskeligst å forstå, da. At Jesus har bundet seg opp til det, men da gjelder det å være enkel, Helge. Da må ikke du og jeg begynne å tenke at dette skal vi forstå. Da tror jeg vi heller må være barn, og det har Jesus sagt at vi skal være. Og barna, de tror på det mamma og pappa sier. De har ikke grunn til å tro noe annet. Og så tror jeg på Jesus når han sier at når du rekker hånden fram og tar et brød og putter i munnen, og det lyder, dette er mitt legeme, og du tar denne svelgen, dette er mitt blod, så får du møte meg gjennom disse midlene. Og da skal du ikke bare tenke at de er symboler på noe, liksom, skal hjelpe meg å tenke på noe større, men de er faktisk midler som jeg kommer til deg gjennom. Så når du svelger unna disse to tingene, så kommer jeg til deg. Det er jo et fantastisk jeg vil nesten mangel på ord, for hvis det er sant at Jesus kommer til meg når jeg tar imot et brød og drikker vin og hører at dette er Jesu kropp, dette er Jesu blod, og at det faktisk skjer, så er det jo et mysterium som blir så både rart og fantastisk på en gang. Men, ja, det er, men er det både så enkelt at et barn kan skjønne det, og så komplisert at ingen forstår noen ting. Og er det derfor vi har det? Altså, en ting er at vi hører ordet, kan forstå det, kan bruke masse tid på å studere og dykke ned i det intellektuelt, også følelsesmessig og alt det der, men så har vi et annet nådemiddel da, som vi kan mer smake, oppleve, kanskje ikke forstå på samme måte da. Er det et poeng, tror du, at Gud har gitt oss så forskjellige virkemidler og for, ja,
måter å motta nåden på? Det må være noe sånt, for Gud, han er jo god da, det er ikke det minste til om. Og han vil jo ikke noe heller enn at jeg skal få nåde, som vi snakket om. Mm. Og da vet jo Gud at det er han som har skapt meg, så han vet i hvert fall at jeg har flere sanser, jeg har flere mottakerapparat. Og når det gjelder det aller viktigste som han vil gi meg, nemlig sin nåde og sin kjærlighet, i Jesus Kristus, Gud gir ikke det hvor som helst, som vi sa, her i møte med Jesus jeg får det, så tenker jeg så enkelt som at da har Gud sørget for at jeg skal ikke bare høre det og lese det, men jeg skal kjenne det også. Mm. Se det fysisk. Mm. Se brød som ligger der, vin som, eller så opp i et lite beger. Og så tenker jeg, så ned på jorda er Gud, at Jesus kan komme til meg gjennom slike midler. Og jeg vet nok folk som har hatt det tungt i livet, og som i alle fall ikke har hatt kapasitet liksom, å tenke seg gjennom troslæren før de kommer, og som tviholder på de enkle ordene, at dette er Jesu legeme, dette er Jesu blod, og så vet de, nå kom Jesus inn i livet mitt. Mm. Så enkelt. Og da tenker jeg at Gud, han var en guttunge, sa, Gud er ikke dum. Det er vel ikke sånn vi skal si det, men han er veldig god da, og så er han praktisk, og veldig jordnær. Så det er lov å tenke dype tanker om nattverden, som du sa, og studere og skrive, men aller helst tror jeg Gud skal ville at vi skal tenke som barna, som tar imot, for dette trenger jeg. Og det er far som har sagt at dette skal jeg få, så tar jeg imot det. Så kjenner jeg at her er Jesus, for det har han sagt. Jeg husker jeg delte ut nattvær en gang på en sankthansaften ute på et leirsted. Og da var det en mor som kom med et barn som nok ikke hadde gått så mye til nattvær, så jeg fortalte at dette var Jesu legeme, Jesu kropp. Og så Jesu blod, og det samme til henne. Og så ble hennes spontane reaksjon at oi, her var det mye Jesus. Jeg synes det var godt sagt, ja. Ja, det er ikke noe som utestår for å si det sånn. Det er liksom ikke sånn litt av det. Det som er så viktig å si til folk, det er så selvsagt, og samtidig er det krevende det også. Jesus er en person, du får han ikke i porsjoner. Nei. Jesus er ikke porsjon, han er person. Mm. Og personer deles ikke. Porsjoner kan stykkes opp, men personer, de må du få hele eller ingenting. Sånn er det med Jesus. I nattverden får du Jesus. Altså, du kan ta imot han. I dåpen, det er også et nådemiddel som kirken har hatt i all sin tid. Det var jo det Peter sa på pinsedag. Når det stakk folk i hjertet når han forkynte evangeliet, så sa han, venn om og la dere døpe. Så skal dere få syndenes tilgivelse og den hellige ånds gave. Mm. Det var liksom det første Peter fortalte mengden at de skulle gjøre på Jesu befaling, som vi finner igjen i misjonsbefalingen. Dette hadde han ikke funnet på selv. Nei. Dåpen som et middel for å bringe nåde videre til folket. Hva tenker du der? Nei, mye er jo det samme som vi nettopp har snakket om, at Gud som er god og mektig, og som kan tale til oss i ord, han gjør det også i midler som vi rent fysisk kan knytte oss til og kjenne. Og det gjør han jo i dåpens vann, da. Selve symbolikken i dåpen, for det er jo symbol i det også, som i nattverden, det er jo at vi, som Bibelen sier, vi legges Kolosserbrev blant annet, og Romerbrevet 6, om at vi legges i grav med Jesus og reises opp igjen. Man hadde full neddykking, og da ble man lagt på en måte i døden med Jesus, og så reises man opp til nytt liv i Jesus. Så dåpen skal jo også ytre sett symbolisere at det som skjedde med Jesus, fra død til liv, nå får jeg det. Jeg blir forent med han, sånn at som døpt så hører jeg han til, og jeg hører han til ikke bare i dette liv, men et liv som døden ikke lenger kan seire over. Så dette er jo dåpens dype teologi som det går an å tale enkelt om.
Og da blir jo dåpen et synlig middel. Men den gjentas ikke. Den får jeg en gang. Og så er det jo selvfølgelig vært en debatt oppe med hele kirken om det er spedbarn som kan døpes, eller om du bør være stor nok til å ha litt tanke på det og sånn. Det er jo en samtale for seg. Men det vi får holde fast ved ut fra Bibelen, det er at dåpen er et nådens middel. Vi blir født på ny med vann og ånd, sier Jesus til den gamle Nikodemus. Han syntes det var en krevende sak at han som gamling skulle det, men han forsto vel etter hvert at her var det snakk om en annen fødsel. For det er også et uttrykk da på det å bli lagt i grav og reist opp igjen, sånn som neddykkingsformen på dåp illustrerer. I Norge ble det litt for kaldt å gjøre det etter hvert, så man valgte overrøsning. Og Gud er akkurat like mye til stede i den form for dåp, så jeg er ikke noe engstelig for det. Men det er viktig å huske allikevel at dåpens fremste symbolikk ligger i å bli forent med Jesus som døde og oppstod for oss. Er det noen andre grunner til at vann ble brukt? Altså, det er jo egentlig litt rart når man tenker på det, fordi hvorfor øser man vann, eller hvorfor dukker man seg ned i vann som et ritual? Nei, det ene er jo dette som vi sa om at begrave og symboliserer død oppstandelse. Men dåpen, det renser jo også. Så det ligger jo en tilgivelse i det. Men vi må da ikke tenke på at dåpen er liksom sånn daglig håndvask. Nei. For da der er det heller snakk om å komme til Jesus hver dag og legge ned for han det som jeg har av både bekymringer og smerte og synsom og tilgis. Dåpen, det forener meg en gang for alle med Jesus. Så når jeg blir hos Jesus, så er jeg i dåpen. Og det er kanskje viktig å si til folk, for vi har en tendens til å tenke at ja, jeg er vel sånn jeg er Jesus som jeg føler, og dette var en dårlig dag, så nå er jeg sikkert kommet hit på avstand, og i dag så er jeg virkelig kjent at jeg var from og god. Da kan dåpen hjelpe meg til å huske at det som er den grunnleggende sak mellom Jesus og meg, mellom Gud og meg, det er at jeg en gang for alle ble forent med Jesus. Og det forholdet, det preges ikke av om jeg har noen dårlige dager. Så lenge jeg blir værende hos Jesus, ved at jeg kommer til han daglig med mine ting som jeg legger fram for han, så er jeg der, og da trenger jeg ikke døpes på nytt. Og jeg vet at det er en del som i krisetider i livet, hvor tvil og anfektelser, som det gjerne heter, og andre ting gjør at man synes at dette går ikke greit. Da har det vært kjekt at det er noen som har fortalt dem og minnet dem om dåpen. Enten de ble døpt som spedbarn eller senere, så i dåpen tok Jesus imot oss. Og det vi fikk da, mottok, en ny fødsel, det forsvinner ikke på mine dårlige dager. For det er gjort en gang for alle. Men det går an å forlate troen selvfølgelig, og det er jo noen som gjør. Men da skal de slippe å bli døpt på ny igjen, for fra Jesus side står det fast. Det er som en sa, dåpen er en båt som skal frakte oss over havet hjem til Guds rike. Og den båten, den er der. Faller du ut, så står Jesus klar til å ta deg ombord igjen. Du er velkommen tilbake. Ikke døpes på ny, men kom tilbake til det du fikk. Ja, fordi det er altså, i alle nådemidlene, altså, enten det er ordet som taler, eller nattverden som gis, eller dåpen, så er det alltid Gud som taler, Gud som gir, Gud som handler i dåpen. Og så er det vi som står og tar imot. Vi er mottagere. Det er oss det skjer med. Det er hele veien Gud som gjør. Du vet, det Gud gjør, Helge, det gjør han ikke halvhjertet og halvveis. Det er alltid helt og 100%. Så den dåpen jeg ble døpt med, og jeg ble båret til dåpen som spedbarn, så jeg husker ikke det. Men jeg er veldig trygg på at han som tok imot meg der, han sier ikke at Svein, dette får vi ta en gang til, vi lurer på om det liksom skulle fornyes litt. Det som er gjort av Jesus en gang for alle, det holder. Men jeg må ikke gå bort fra det. Nei. For det at Gud tok imot meg dåpen, Gud er ikke sånn at han tviholder på folk. Det er det som er, holdt på å si, Guds risiko med oss, at det går an å gå bort fra han. Men da får vi også høre, du kan få komme tilbake. Det er både godt og viktig å si litt om at det går an å la være å ta imot. Vende ryggen til, altså, ja. Slutte å tro, altså, du må ikke. Neida, det er derfor hvis du en gang tok imot en gang, så betyr også det at du ikke
er trygg for all evighet hvis du en gang blir døpt. Og det er derfor vi sier til foreldre og faddere når spedbarn døpes, at nå har dere et ansvar for å lære disse om Jesus, slik at de kan bli hos Jesus når de vokser opp, like som de nå ved dåpen er innpodet i hans, sier vi. Ja. Og det er jo nettopp fordi dåpen er ikke noe magisk middel som quick fix. Dåpen er en base å leve videre på, men du trenger næring for å bli værende hos Jesus, og det må vi som foreldre gi barna våre når vi bærer dem til dåpen. Den som blir i meg. Blir værende. Blir værende i meg. Ikke sant? Ja. Ja, men takk, Svein. Da har vi fått en innføring. Så er det mye mer å si om det. Ja, det er det, men jeg tror vi har vært inne på det viktigste. Ja. Nådemiddel. Gud handler. Og det er et sted å møte Guds nådemidler, og det er hos Jesus. Da har du fått oppfordringen. Gud vil gi, og vi skal ta imot. Og når vi tar imot, så vil vi få smake at Gud er god. Og der må vi bli værende. Og så er det opp til oss om vi vil ta imot eller bli værende. Men har du smakt nåden, da har du smakt det beste Gud kan gi. Vi takker for oss, ønsker deg Guds rike velsignelse, og så ses vi igjen til uka.